Du skal snart starte på en utrolig spennende del av livet ditt. Det starter akkurat her, på denne plassen. Jeg rektor på Norges Handelshøyskole. Det en utrolig glede å ønske deg velkommen hit. Den første dagen starter med immatrikuleringen. Den skjer i Øvland, og jeg skal vise deg hvor det er. Følg med. Her på NHH vil du få en positiv og lærerik studietid. Her på campus vil du rett og slett skape minner for livet. NHH har et svært solid faglig og sosialt engasjement. Vi har lange tradisjoner, og vi har et helt topp akademisk miljø. Sammen med studentforeningen NHHS har vi laget det beste programmet for en velkomstuke jeg har sett, og jeg har sett ganske mange. Og dere vil selvfølgelig gå på en rekke veldig nyttige informasjonsmøter. Etter den staselige immatrikuleringen så vil du møte studentforeningen og fadderne akkurat her ute. Du vil få utrolig mye gøy sammen med fadderne og faddergruppen din. Og tro meg, du vil få venner for livet. Hva bør du gjøre før du kommer hit i august? Det to ting. For det første så bør du sjekke ut ny student nettsidene våre. Der får du all mulig relevant informasjon. I tillegg så bør du laste ned vår app, og på den appen så får du møte både medstudenter og faddergrupper. Da det bare én ting som gjenstår å si. Vi gleder oss til at nettopp du blir en del av NHH-familien. Vi ses i august. I mellomtiden, ha en flott sommer!